Vi skal bevise en del setninger nå, og da starter vi med denne fundamentalsetningen her. Jeg skal prøve å bevise den. Og da starter vi med å tegne et koordinatsystem. Og vi må da tegne en funksjon som stiger litt hele veien her. Det blir liksom lettest så. Og det er grafen til en funksjon, liten f av x. Den må i hvert fall ikke gå nedover. Den kan flate ut et stykke, og så kan den begynne å stige og flate ut og stige, men den må ikke gå nedover. Så kravet nå er at denne vokser. Det er en voksende funksjon, og grafen må stige. Så vi holder liksom det klart for oss. Så jeg skriver opp det øverst her, at f av x er voksende. Ok, så tar vi nå en vertikal linje her ved a. Og vi tar en vertikal linje ved x lik b. Og her har vi jo et pent areal, en pen figur. Og vi vet at arealet her, det er gitt ved det bestemte integralet ifra a til b, f av x dx. Så det har vi vært borti mange ganger. Det er jo definisjonen på det bestemte integralet, at vi fikk det arealet her. Ved å ta en sånn sum, grenseverdien av en sum, hvor vi hadde delt opp i søyler her sånn. Så vi bare holder fast på at dette er arealet mellom x lik a og x lik b, og mellom grafen og x-aksen. Har vi liksom det her borte. Kan godt kalle det arealet for a, for eksempel. Stor a. Så det er denne stor a-en vi driver med. Men så begynner vi da med en funksjon her. Vi sier at her har vi x, og så har vi da en vertikal linje her. Og så definerer vi oss nå en stor f av x, og det er arealet mellom grafen og x-aksen, og mellom, og så står det her, x lik 0, altså y-aksen, og denne vertikale linjen ved x. Altså det er arealet av den figuren som vi har her sånn. Det er liksom litt viktig å få tak i hva den f-en, store f-en er for noe. Det er altså arealet mellom grafen til lille f av x og x-aksen. Altså grafen, nei, arealet mellom grafen og x-aksen. Men denne store f-en, det er arealet da som starter her ved y-aksen og ender her ved x. Så det er dette arealet her som er stor f av x. Og hvis x-en går mot høyre, så blir selvfølgelig den store f-en større. Og hvis den x-en går helt mot y-aksen, så vil denne store f-en gå mot 0. Ok. Så gjør vi noe som er litt spes. Vi tar et tillegg her på x-en, og den kaller vi for delta x. Og da vil x-verdien der, den vil jo da være x pluss delta x. Og delta x-en tegner jeg stor på figuren min, men den vil jo da etter hvert bli svært så liten. Og så tar jeg da denne horisontale linjen der. Og så tar jeg denne der. Og så ser jeg da på den laveste høyden. Nå har vi jo egentlig to rektangler her. Et lavt et, en søyle som er lav, og så en som er høy. Og høyden på den lave, altså høyden opp hit, den er funksjonsverdien i x. Det er funksjonsverdien i x. Mens denne høye her, og da mener jeg den som går helt opp til grafen hit altså, den er funksjonsverdien i x pluss delta x. Så den høye har den høyden, og den lave her har denne høyden. Og så ser jeg nå på arealet
som dette trapeset har, altså det som ligger under denne blå grafen til f av x, under den blå, og så ned til x-aksen, og er begrenset av disse to vertikale linjene her, ved x og x pluss delta x. Så vi får nesten et trapes her sånn, og det er det trapeset som vi nå setter opp her. Det vil jo da være den store f-en som går helt herfra og bort hit, minus den store f-en som går hit. Så arealet av trapeset, nå må jeg passe på å skrive det litt sånn, har jeg god plass på begge sider, det er f av x pluss delta x. Det er arealet mellom grafen og x-aksen helt herfra og bort hit. Og så trekker jeg fra arealet mellom grafen og x-aksen helt herfra og bort hit. Dette vil bli arealet av dette trapeset som ligger under den blå. Og da ser vi tydelig, fordi den f-en følger her at den er voksende, at den aldri går nedover, så vil altså dette trapeset, det vil bli mindre enn den høye her sånn. Og hva blir arealet av den firkanten når vi regner den høye firkanten? Jo, det blir da den store høyden ganger delta x, bredden. Så her kan vi skrive den store høyden ganger delta x. Stor høyde ganger delta x, det blir altså hele den her. Og da har vi fått denne trekanten for mye. Og så vet vi at dette trapeset, det må da være større enn eller lik, og så tar jeg det lave rektanglet her. Og der er høyden f av x. Og så ganger vi med bredden delta x. Og dette er liksom da kluet i dette beviset. Så det er dette man må forstå, for resten er veldig enkelt. Og det vi gjør nå, det er å dividere hele den dobbel ulikheten her. Det er egentlig to ulikheter, og vi deler den med delta x. Da forsvinner delta x til venstre og til høyre, og så får vi da en brøkstrek med delta x under her sånn. Så la meg begynne med brøkstreken. Da får vi delta x under, så får vi x av x pluss delta x. Jeg bare skriver opp igjen der nå. Sånn. Og så har delta x blitt forkortet bort, så vi får denne f tatt i punktet x pluss delta x. Og her da får vi f av x. Sånn. Så nå har jeg delt hele dobbelulikheten på delta x. Så det er det ene jeg gjør, og det andre er å ta grenseverdi når delta x går mot 0. Og da må vi gjøre det på alle tre uttrykkene her. Så vi får da lim f av x delta x går mot 0 er mindre enn eller lik lim delta x går mot 0 av f tatt i punktet x pluss delta x minus f tatt i punktet x delt på delta x. Og det er lik mindre enn eller lik, og så har vi lim delta x går mot 0, og da står det her f tatt i punktet x pluss delta x. Sånn. Så nå har jeg bare skrevet lim delta x går mot 0 foran alle tre, og beholdt disse ulikhetstegnene. Denne er overhodet ikke avhengig av delta x, og derfor så vil grenseverdien fremdeles være lik f av x. Det som vi har her, det gjenkjenner vi fra 1t og fra r1. Det er det samme som den deriverte av stor f av x. Dette er definisjon av den deriverte til stor f av x. Og den her, når delta x går mot 0, så går jo den siste leddet mot 0, og da blir den bare f av x her. Egentlig så er altså det at jeg skriver at dette er lik f av x, det betyr at den lille f-en må være kontinuerlig. Så vi antar at den er kontinuerlig, altså sammenhengende, i punktet
X. Han må ikke gjøre et stort hopp, altså. Men da ser vi. Den deriverte til den store F-en i punktet X ligger, er større enn lik den, og mindre enn eller lik den. Men det står jo det samme her, og da må vi kunne trekke den konklusjonen at den store F-en derivert i punktet X, det er lik F av X. Og det er da den ene delen av dette beviset. For det står der f derivert stor f, altså derivert av x, er lik liten f av x. Så det er liksom den ene biten. Så ser vi arealet mellom de blå strekene som ligger mellom grafen og x-aksen, det er denne saken her sånn. Så la oss skrive opp det arealet. Da kan jeg skrive det blått. Altså, dette arealet, det er lik integralet fra a til b, liten f av x til x. Men en annen måte å skrive det arealet på, det er at vi tar den store f-en helt fram hit. Det var jo nettopp likt da det arealet fra y-aksen her, x lik 0, og helt fram til b. Så det som står der nå, det er altså hele arealet mellom grafen og x-aksen, helt ifra x lik 0 her, og helt bort hit. Og så tar vi bort den biten her, og det er den store f-en tatt i punktet A. Men det vi har her nå, det er faktisk akkurat det samme som står i begynnelsen av fundamentalsetningen. Så nå har vi liksom bevist både den øverste linja i fundamentalsetningen her, det var den vi avslutta med, og det vi hadde i starten her, det var altså den her. F, stor f-derivert er lik liten f av x. Og dermed så har vi liksom sluttført beviset for fundamentalsetningen. Jeg går ut ifra at Newton og Leibniz tenkte omtrent på denne måten. Jeg er ikke helt sikker på at matematikere i dag godtar dette 100%, men det er i hvert fall omtrent det nivået vi ligger på i R2. Så det var da beviset av fundamentalsetningen, og dette går ut ifra er mest aktuelt til en muntlig eksamen. Man kan ikke bare få en skriftlig eksamen hvor en av oppgavene står bevis fundamentalsetningen. Det er lite aktuelt, men det kan jo være at hvis man får litt hjelp, at man da kan gjøre det også på en skriftlig eksamen. Den neste setningen som vi skal bevise om bestemte integraler, det er at hvis vi skifter disse integrasjonsgrensene, legg merke til at her står det AB, mens her står det, har vi byttet, B og så A øverst, da må vi sette på minus her. Og det er en faktisk veldig enkel setning å bevise. Den er bare liksom sånn en linje. Så la oss se. Vi starter med det første. Nå har jeg bare skrevet opp den til venstre her, er lik. Men så bruker jeg fundamentalsetningen. Det var den store f-en tatt i den øverste, minus den store f-en tatt i den nederste integrasjonsgrensen. Sånn. Og så gjør jeg et lite triks. Jeg setter minus, og så en parentes, og så skriver jeg f av a først, og så minus stor f av b. Sånn. Og vi skjønner at dette er enkelt, fordi hvis vi nå løser opp parentesen, så står det minus f av a. Og så står det, når vi løser opp parentesen, minus minus, det blir pluss f av b. Og det har vi der. Ok, men hva er det som står her, når vi tenker fundamentalsetning? Jo, dette er integralet ifra b til a. Så den minusen jeg hadde først her, det er den minusen der. Og så skal vi altså ta det bestemte integralet, hvor da den kommer øverst og den kommer nederst.
av f av x dx. Og dermed, så, ja, det er lettere å se herfra og hit, at integralet, det blir jo da å sette inn stor f av a minus stor f av b, og så har vi den minusen foran. Men da skjønner vi at vi har startet med venstresiden her, og vi har endt opp med høyresiden. Så hvis vi bytter integrasjonsgrenser, så må vi sette på minus. Kan vi offre på oss en liten QED på den. Ja, den neste setningen sier at hvis vi integrerer fra A til B, og så fortsetter vi å integrere fra B til C, da kan vi like så godt integrere med en gang helt fra A og bortover til C. Legg merke til at det står samme funksjon, samme integrand i alle tre integralene. Og dette går omtrent likt med det beviset vi hadde over her. Så vi starter liksom, ja, vi kan vel egentlig bare nå bruke fundamentalsetningen på den til venstre og den her, og se hva vi får da. For dette er jo lik stor f tatt i punktet den øverste, minus stor f tatt i den nederste. Sånn. Det var fundamentalsetningen brukt på det første bestemte integralet. Så står det pluss, og så bruker vi da fundamentalsetningen på den andre her. Da blir det stor f i den øverste, minus stor f i den nederste integrasjonsgrensen. Det var i den øverste først, da gjorde jeg feil der. Det skal stå c der. Altså f av c minus f av b. Sånn. Ok, men da ser vi f av b minus f av b, det forsvinner. Slik at her står vi igjen med nå f av c, det var den, jeg skriver den først fordi den er positiv, og så skriver jeg minus den her, f av a. Men dette er jo per definisjon lik integralet fra a til c av f av x dx. Og det er lettere å se herfra og til den, at dette var stor f av c minus stor f av a. Da har vi den. Og da ser vi at vi har startet liksom med venstresiden og skrevet opp det ved hjelp av fundamentalsetningen. Og så har vi regnet litt, og så har vi da fått høyresiden her sånn. Og dermed har vi vist at venstreside og høyreside er like. Så vi offrer på oss en liten QED her. Jeg bare kan ta med at det vi egentlig har gjort nå til slutt, det er at hvis vi deler opp sånn som dette, så kan vi altså starte her ved A, og så har vi B, og så har vi C. Og når vi da integrerer fra A til B, og så legger til integraler fra B til C, ja, så blir jo det det samme som integraler fra A til C. Men her er det opplagt når vi tenker arealer og bestemte integraler. Men denne gjelder helt generelt. Selv om A skulle ligge til venstre for B, og C ligge til venstre for B, og så videre. Så det er ikke noen begrensninger på B og C her. Bare det er en pen, glatt funksjon, så er dette riktig. Så vi har liksom bevist to setninger om bestemte integraler her, som vi tar med oss videre. Og da skal jeg bare nevne til slutt at det vi gjorde her først, det var å bevise denne fundamentalsetningen når denne grafen går oppover, altså når funksjonen er voksende. Men den gjelder også, og det er omtrent samme beviset, når den går nedover. Og det viser seg at den gjelder også når vi er under x-aksen. Og den gjelder når vi driver og hopper over og under x-aksen. Så dette er en generell regel, men det tar litt tid hvis man skulle bevise den fullstendig. Så vi
tenker oss at vi bare kjører gjennom når f av x voksne, og så veiver vi litt med hånda, og så sier vi at den gjelder ellers også. Bare den f-en ikke er for stygg og hopper for fælt, så gjelder fundamentalsetningen. Og da gir vi oss med det.